Velkommen til installasjon av Drupal 7 i kurset IBE 101, Veb og Media, ved Høgskolen i Molde. Denne videoen er også nyttig for alle andre, men er spesialtilpassa mine studenter. Før du setter i gang, så bør du ha databaseinformasjon, navn, brukernavn og passord, som mine studenter har fått tilsendt på e-post. For å komme i gang, så må vi laste ned Drupal. Så vi går på drupal.org, velger 'get started' og Så må du scrolle litt, og så må du velge enten GZ eller Zipp. Nå tar vi Zipp. Og det ser at det tar noen sekunder, ikke kjempelang tid. Og så havner den i nedlatningsmappa di. Og dit skal vi gå nå. Og Der har vi den, og da kan vi pakke ut. Jeg bruker 7Zip. Hvis du velger å pakke ut eh, internt, så er det best. Da får du, unngår du at det opprettes en ekstra mappe. Det som er viktig er viktig at Når du går inn i den mappa, så er det masse filer der. Eh, og Det er den mappa som inneholder alle de filene du skal laste opp. Vi skal gå innom hjemmesida vår. Den gangen her er, fra, er det på homehimol.no. Vi vet at Det vi ser nå, er det som er tilgjengelig innhold i HTML-mappa. Og siden det ikke er noe indeksfil, så får vi den feilmeldinga her, eller advarselen. Vi skal nå laste opp Drupal hit. Da må vi bruke Falsilla eller en annen FTP-klient. Og du har sikkert registrert nettstedet allerede i Site Manager. Da kan vi dobbeltklikke og logge oss inn. Der har vi HTML-mappa på serveren, og dit skal Drupal lastes opp. Og Da er det bare å dra den mappa over. og Det er ca. 1000 filer, så det tar litt tid. Mens vi venter, så kan vi diskutere navnet på den mappa. Drupal underscore 726. Det er et ekstremt dårlig navn, siden det inneholder versjonsnummeret. Og det sier heller ingenting om hva nettstedet ditt handler om. Så når det er ferdig å laste opp, så kommer jeg til å endre navn på mappa. Og siden det her er en test, så vil jeg bare kalle den for test. Hvis du lager gjennom Molle fotballklubb, så vil du kanskje kalle mappa for MFK. Da kan vi gå tilbake i nettleseren vår og gå til test. Hvis Drupal hadde vært installert, så ville det blitt vist, men nå starter installasjonsprosessen. Vi velger standardinstallasjon. Vi gjør det på engelsk. Vi kunne ha lasta ned norsk, men akkurat den gangen her så gjør vi det kjapt på engelsk, og det har sine fordeler. hvis du skal... Google og finne svar på spørsmål at du gjør det på engelsk. Men Drupal er fullstendig oversatt til norsk bokmål. Når du starter opp her, nå, så får du vanligvis to feilmeldinger om en manglende mappe og en manglende fil. Så det betyr det altså må opprette den Sides Default Files, og vi må kopiere Sides Default Default Settings BHP til Sides Default Settings PHP. OK, da må vi tilbake i feilsilda. Der ser vi at vi har Sides, Default Og der ser vi at det mangler mappa Files. Så jeg høyreklikka og oppretta ny mappe. Og så skal jeg ta kopiere Default. Men når du tar og høyreklikker, så ser dere at det er ingen Kopier fil, sånn som det er i en vanlig filutforsker. Det er fordi dette er FTP, så vi må laste den ned. Nå har vi den på skrivebordet vårt der. Så må vi endre navn til settings.php. Og så må vi dra den opp igjen. Jepp, det er tungvint, men sånn blir det. å si ja, det er FTP. Da fortsetter vi med installasjonen. Og Så kommer det to feilmeldinger som er nesten identiske. Men hvis du ser nøye etter, så ser du at det står 'er ikke skrivebar'. Og det samme med den andre fila. Da må vi gå tilbake til Falsila. og Sånne ting er vanligvis et høyreklikk unna. Filrettigheter, skriv, skriv. For det var det som mangla skriv, skriv, og da håper jeg at vi er ferdige for en stund. Fortsett med installasjon. Ja, da kommer vi til å fylle inn databasenavn som dere har fått på e-post. Jeg må åpne e-posten min, for jeg husker det ikke. Så Der har vi mitt databasenavn. Brukernavnet er enklere, for det er studentnummeret ditt, og så passordet er så Det er forskjellig for alle sammen, så det må vi også kopiere. og Så kan vi lagre og fortsette. Og da begynner installasjonen. og da ser dere at det skal installere 28 moduler som gir funksjonalitet, grunnleggende funksjonalitet. i Drupal, og Det tar litt eller annet tid. Det går kanskje enda treigere for dere når dere gjør det på laben etterpå, hvis mange gjør det samtidig. Når dette er ferdig, så vil du få beskjed om å Konfigurere Drupal, og Da kaller jeg det her for Test. og En e-postadresse som alt blir sendt fra. Jeg bruker gmail istedenfor jobbmailen min akkurat der. Brukernavn for administrator. Kan gjerne være noe annet enn admin. Sett et bra passord, sånn som ingen hacker seg inn i installasjonen din. Sett landet til Norge, siden ja, det er vel Norge det handler om det her. Og for å være helt sikker, så setter du tidssona til Oslo. Og ja, det er greit å få informasjon påminning når en gruppe trenger oppdatering. Lagre og fortsette. Og da er du ferdig. Da kan du besøke nettstedet ditt. Og du ser at du allerede er logga inn. Nå skal jeg gjøre én ting før vi avslutter. vi skal gå på Reports og Så skal vi gå på status og så skal vi se om alt er i orden. Og Da står det her en advarsel om at konfigurasjonsfil bla bla, bla er ikke beskytta. Det betyr rett og slett at vi må gjøre sånn som fila ikke er skrivbar lenger. Så vi går en siste tur i faulsilda. Høyre-klikk, fire Ta bort 'skriv' for alle sammen. Og så kan vi Gå tilbake til rapporter. Statusrapport. Så ser du at den fortsatt er feil. Så vi kan gå tilbake til falsilda og øhm, prøve en gang til og se om det går nå. Og da er det sånn at du må klikke to ganger for å ta det bort. Det hadde jeg glemt. Da vil vi gå på rapport og statusrapport. Og nå er alt grønt, bortsett fra en bitte liten melding om en midlertidig mappe der nede, men det skal vi se bort ifra. Så nå kan du kose deg og begynne å legge til innhold og bli kjent med Dropal. Lykke til.